Så jeg skulle rulle det tømmerstokkene på plass, ja, og det gjorde jeg. Så jeg sette meg opp på tømmerstokkene og koset meg der til månskjerna med en røk og det, og satt og stirret. Og der fikk jeg se det kom i lys ifra sø. Helt stilt, det var ingen lyd eller noe. Og det kom i milla med og det granum der. Og det gikk noe langt unna der jeg var. Og det var to lys på det der som kom, men jeg så det var en farekost altså. Det var, ja du kan tenke deg til i kneiprød som er flatt på ned, og så at det kuves opp slik. Så var det ikke lys nemme frem på der, og ikke lite rann oppå. Så det var ikke noe fly det, nei. Men hva det var, det vet ikke vi enda. Med bevitnes på at vi har sett det, så er det 68 observasjoner. Og det er nedskrevet, ja. Og når var de siste observasjonene? 11. juni. Det er nå i 2006. Og det var ca. 30 varmegrader i sola den dagen. Og helt klar himmel. Og da så vi som en sylinder over fjellet her. Men så rare med det, den observasjonen, det var at sola skjedde ikke på der sylinderen på sørsida, der hun skulle skjedde, men på nordsida, der det skulle være skygge. Jeg kjørte opp med bussen om morgenen når hun var halv åtte, tenkte jeg oppover her, Hestdalslia, innover mot Hestdalen i Fråren da, her. Og jeg var alene i bussen, og så når jeg kom nesten opp på toppen, så fikk jeg da se at det kom en lysende gjenstand. Det var jo på våren det her, men det var liksom en liten soloppgang, så at jeg så det glinsa i metallet på det der fartøyet eller sånt da. Det var som luftskipet Norge, kan jeg si da. Det var en sånn formasjon som det var, vi vet jo aldri hvordan det så ut. Det gikk og forsvant da mot det nord, men det gikk inn i atmosfæren liksom på en måte. Så får jeg så et blinkende lys innover Hestdalen. Stod jeg speilet og så på her, plutselig så kommer det med en gjenstand. Da stod jeg og beskuet dem der på ca. 300 meters avstand. Det var så mye spøkelsesfly. Sølv metallikk hadde et blinkende rødt lys fremme. Og så var det to blanke lys som stod loddret oppå hverandre bak da. Det var formet omtrent som en pistolkule på en 9 mm pistol. Jeg kan fortelle dere, men vinterkveld, ja det var i februar-mars. Og så når jeg kom opp av Hestdalslia da, så var det da mørkt. Men når jeg kom mest opp på toppen, opp på kjøren der som vi ser, der ble det opplyst rundt meg. Det ble opplyst om dagen. Så kom det nå og for over bil. Det var som en opplyst herrehatt. Gammeldags slik stor herrehatt med brem på det. Som for over bil og fremover. Jeg så skogen oppe i Rognefjellet og alt. Ja, det var rart skal jeg si det å se. Så at dere kjørte i mørket og så plutselig ble opplyst. These reports had the characteristics of classic UFO observations, leading to massive resistance against the phenomenon in the media. The local people in Hestdalen were soon being ridiculed. Vi ble fryktelig latterliggjort. Det var vanskelig å reise i hovedbygden i Åla og på handel. Og da, det var bakgrunnen for at vi gjorde de første undersøkelsene allerede i 84. Hvor vi da hadde instrumenter her oppe, og fikk gjort målinger når dette fenomenet var her. A small group of enthusiasts from UFO organizations in Norway and Sweden conducted the first investigations, partly supported from a university and with equipment from the military. Electromagnetic measuring equipment, low-frequency radio receivers, cameras and radar were mounted on a proper site with a good overview. Would it be possible to capture the phenomenon with this equipment? If so, this would be the evidence many were waiting for. And in the first winter in 1984,
53 observations were made during a month. These reports were so astonishing that one of the world's foremost UFO researchers, Dr. J. Allen Hynek, arrived in Hestalen to see for himself. He was the former scientific advisor for UFO studies undertaken by the US Air Force under the name of Project Blue Book. And I'm impressed with Hestalen itself, because Hestalen is really a UFO laboratory. It's a place where things are happening and where things can be studied. Well, once we used a laser to point to the phenomenon when it showed up, and it reacted. Well, it was at that time a flashing light, and when we pointed the laser beam to it, it changed the flashing frequency. It doubled the flashing frequency, and we take it down again, and it went back to regular flashing. And we did this test 9 times, and in 8 of those 9 times it changed the flashing frequency. Powerful lights with unusual movements, observations of craft-like objects, and responses to laser beams. What kind of phenomenon was this? And still even more peculiar reports were to emerge. In 1984, in a small valley connected to Hestalen, three moose hunters are starting their day. What they are about to find can definitely not be explained as seeing things. Laget var på elgjakt og går ut fra hytta inne I Ledalen om på morgenen I god tid på formiddagen. Og når vi har gått en stund, så plutselig kjenner jeg at myra begynner å bevege seg under meg. Jeg er oppmerksom på at det utskjer i viss form I torvet der. Jeg begynner å undersøke litt mer om det der, og straks ved siden der ser jeg at det opptatt I torvet av samme format. Men der sto hølet tomt, og 4-5 meter lenger inn på Tørrrabben der, det lå torva, nedsett, akkurat slik som hun var opptatt. Ingenting var dødt I tål, noen ting. Skjer I helt rene kanter. Og den der juften av tjukkelse på torven, da, mellom 35 og 40 centi. Og så ble det et myr, så det der han ikke ville vært inn. Ja. Anslig, de anslår ut en halvannen til 2 tonn. Å gå dit en par timers gange uansett hvem går ifra, minst. Og ikke det finnes ikke spor I hele tatt. Så det ikke med menneskelig makt uten å tyngre redskapet det, å løfte den der. What has the ability to cut out a piece of soaking wet turf weighing 2 tons and place it undamaged 5 meters away? The tree roots in the turf are cut with razor blade precision. Det der bildet nå ble tatt om våren etter vi fant det om høsten. Men det vises nå likevel ganske tydelig. Det finnes redskap og maskiner som gjør det mest utrolig, men akkurat den der arbeidsoperasjonen kan ikke forestille meg noen verdensting som kunne tatt og flyttet. Later it appears that the same things had happened 2 years earlier, further north in Norway, at Andøya, with precisely the same kind of cut and of exactly the same size. Was it the same phenomenon in operation? Was this the result of an unknown type of ball lightning, or was someone from another world gathering test material? In spite of the eyewitness reports of craft-like UFOs and signs of mysterious landings, the researchers decide to concentrate on the light observations. This is a part of the phenomena where they have managed to obtain solid measurements and reliable data. Could it be that the observations of objects are of a totally different kind, requiring a completely different type of approach?
Well, according to hadronic mechanics, that's a scientific and far-reaching revolution of physics, of century-old quantum mechanics and relativity theory, and nowadays also of